Det er norsk og vittne til er den første episoden av Eleven Rom 22 i Sverige. Sverige, det der jeg bor nå. Jeg bor hos Lasse Kjus og Anders og Snus. Yep. Så takk til Anders Puss, for dere som ikke kjenner meg fra før. Åh, noen jævla papere dere er. Ja, nok litt. Ja, dere vil kanskje se oss når jeg bor. Skal vi se. Oi, faen. Hallo? Hei. Faen, ass. Nå er jeg... Ja, der er jeg. Ja, skal vi se. Ok. Her er det altså der vi sitter og spiller. Og hører på musikk og slikt. Og så her sover Lasse. Der sover Lasse. Ja, og her er TV-en. PlayStation, der spiller Final Fantasy og Tekken. Og så her er en dør. Så blir du inn der, og så inn sånn, der bor Anders. Eller der sover Anders. Og her er tøyet mitt. Jeg har ikke fått pappa å se på snuskjøleskapet. Er ikke det søtt? HÄ? Ja. Og så har vi en gitar der. Og der sover jeg. Yes. Hei på deg. Skal vi se. Skal vi ta og bakke litt snus, kanskje? Det skal få lov å legge seg. Vent, oi. Nei, det var tilbake. Tenk meg det, ja. ja. General. Ja, som sagt, så bor jeg i Sverige, i Torsby, går på Stjerneskolen. Der går jeg media, og det er ganske gøy. Og ja, og veldig hyggelig klasse, og en liten slår de jeg bor med, da, det er kjempekortlig. Da for eksempel de når vi kommer hjem, de er nede og trener på elevene. Og det er for mye penger, og det er ganske kjedelig kosthold, så det går veldig mye ketchup. Men ketchup med brød, det er jo ikke jævlig godt da, men for det meste så går det i sterk ketchup. Jeg kan ta litt nå, for nå er jeg ganske sulten. God snus forresten, kjempegod.